Er det til oss? Ja, ja. Åh, spennende! Jeg er fra kanalen min. Har du din egen kanal, ja? Kjempegult! Inspirert av dere. Åh, så gøy! Veldig kult! Du har merch, ok? Ja, det er gjennomført. Herregud. Har du hatt en fin messe så langt? Ja. Ja? Kose deg? Ja. Det har ikke vært alt for lang kø, eller? Men det har vært det. Ja, så bra.